Hei sann, mitt navn Espen Føgstad. I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi enkelt kan retusjere et bilde, altså fjerne forskjellige elementer som vi mener da distraherende. Verktøyet vi skal bruke, det heter Spot Removal, og det finner du oppe i verktøykassen her. Tastatursnarvei, det Q på tastaturet. Det to forskjellige typer. Den ene heter Clone, og den andre heter Heal. Clone, det tar kopi fra et område og limer det inn i et annet område. En direkte kopi. Men Heal, det tar kopi fra ett område og limer det inn i et annet område, og så kombineres disse for å lage en finere og mykere overgang. Så det gjelder å finne ut hvilket som passer til hvilken ting, og det er litt sånn prøving og feiling. Hvis du ser at du bruker Clone og du ikke får et godt resultat, forsøk Heal og omvendt. Da skal vi ta og zoome inn. Jeg går til 3-1, holder inne mellomrom på tastaturet for å bevege meg rundt sånn. Og da skal jeg begynne med å fjerne små forstyrrende element, for eksempel sånn som dette her. Og her vil jeg, altså jeg foretrekker å bruke Heal når jeg skal retusjere, fordi at da får du et mer realistisk og naturlig resultat. Hvis jeg skal fjerne den lille prikken her, så gjelder det å ha en størrelse på denne brushen her, som er akkurat litt større enn det du skal fjerne. Og når jeg trykker en gang nå, så forteller jeg Lightroom at jeg vil at den tingen der skal forsvinne. Og her nede har du noe som heter Tool Overlay. Nå står den på Never. Hvis jeg skal vise den, så trykker jeg H på tastaturet. Og da ser du, dette er området jeg sa til Lightroom at jeg skulle fjerne. Og da trodde Lightroom at dette var det aller beste området i nærheten til å brukes. Jeg kan flytte det, så ser du, det er mange her som fungerer ganske bra. Samme, trykker en gang. Henter han veldig langt vekk. Jeg synes ikke jeg sover bra, skal vi se. Slipper, ja. Litt mindre der. Trykker. Jep. Og trykker. Fint. Trykker. Ja, det så greit ut. Og så kan jeg fortsette. I Lightroom 5 så er det kommet en del forbedringer. For eksempel at du nå faktisk kan trykke og holde inne. La meg demonstrere her. La oss prøve å fjerne disse smilerynkene. Jeg trykker og holder inne og maler oppover. Og når jeg slipper, så tar Lightroom og analyserer dette området og finner et område som det mener vil være bra som utgangspunkt for å fjerne det området. Gjør det samme en gang til. Stilig, en gang til. Bra, en gang til. Og en gang til. Og en gang til. Og kanskje det her borte også. Sånn. H på tastaturet, og da ser du smilerynkene nå fjernet. La oss se litt på Clone. Skal vi se, hvis jeg hadde hatt lyst å klone vekk noe, for eksempel dette området her. Så kunne jeg da trykt, holdt inne, malt. Sånn. H på tastaturet, og da ser du at han henter informasjon fra dette området. Og det som skjer nå er at han tar en direkte kopi. La oss zoome ut for å se litt på hvordan dette ser ut nå. Sånn. Her hadde du et lite område vi kanskje kan fjerne. Trykker en gang. Grei, trykker en gang. Grei, ok. Da har vi gjort dette bildet her ørlite grann bedre ved hjelp av å fjerne ting som kanskje i noen tilfeller kan være grei å fjerne. Men det blir jo helt opp til enhver hvilket type resultat de har lyst på. Av og til så kan det være mye bedre å bare holde seg til det som er naturlig. Da kan vi se på før og etter. Før og etter. Ingen stor forskjell. Men noen mener kanskje dette er et bedre bilde. Og det er beslutten på denne videoen her. Mitt navn Espen Føgstad. Og på vegne av utdannet.no og foto.no så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.